Og hei sann folkens, og hjertelig velkommen til stream. Og i dag skal vi game mer Fortnite. Jeg skal sjekke om dere hører meg nå. Problemet er at det blir litt mye pusting, men jeg skal prøve å sjekke om dere hører meg. Bare vent. Jeg skal gå inn på min egen stream, fordi sist gang hadde jeg problemer med at dere ikke hørte meg. Så jeg prøver å fikse dem. Sist gang hadde jeg problemer med at dere ikke hørte meg. Ja, sånn, nå hører dere. Ok, nå har jeg endret noe med mikken min. Ok. Da kjører vi Fortnite. Og se, jeg har fått Sergeant Winter i dag. Men vi kan prøve den med Red Shield. Det kanskje passer litt bedre. Hvilken øks? Han er sånn julefyr, ikke sant? Da tenker jeg... Skal vi bruke den nye pickaxen vi har da? Scratch mark. Ok, så jeg tenker at vi kjører solo. En ser på, velkommen til stream. Sergeant Winter. Jeg lurer på om jeg blir mer til sånn. Ok, hvor skal vi nå? Jeg tenker at vi drar til som oppvarmingsrunde. To ser på, velkommen til stream. La meg her. La meg på shotgun. Åh, fader. Kom igjen da. Nå er jeg stuck her nede. Ja da. Han hadde fått ganske mye loot. Jeg må skaffe meg healing. Så vi må opp her. Han var så heldig som fikk så bra loot. Det er derfor han tok så mye. Fuck you. Nei, jeg trodde jeg hadde matchet bygget over den. Nei. Så jeg trodde jeg bygde, ja. Kom igjen da. Ja. Halla, velkommen til stream, Axel.
Ok. Skal jeg... Jeg tenker at... Vi går for noe passivt. Så jeg tenker at vi dropper motell. To kommer til motell. Kom igjen da. Ja da. Ikke en av folka. Det er en til her. Seriøst? Pluss det. Det ser den lille rottungen. Nei, jeg liker ikke den der, ass. Sånn. Nå kan vi skaffe lyter.
Re-vinn. Hva mener du med det default X? At jeg skal vinne? Men jeg skal prøve det. Jeg hopper over deg, jævla perle. Fly suger i det spillet, folkens. Aldri bruk det. Eller, bruk det ikke så, for det er jævla dårlig. Jeg hater det. Kom igjen da. Boom. Jeg kan ikke ta minis. Jo, jeg kan trykke den under. Han hadde mye mats da, det var der. Jeg donerer om du vinner. Ok. Hvor mye da? Det er spørsmål. Åh. Sirkelen er... Jeg må ikke da zone. Jeg må ta medkit snart. Tar det på... Når det er på 25. Tre. Sånn. Nå må vi løpe ganske langt. Ja. Så vi må løpe med en gang. Jeg hater å dø strømmen. Eller verstrømmen, kanskje. Vi tar zipline, ass. Nå håper jeg bare at zipline virker. Og fader, han der er sverdet. Jeg hater sverdet. Eller det er helt ok, men jeg hater når folk skal bruke det på meg, siden det er for overpower noen ganger. De har så jævlig med HP, liksom. Okay.
faktisk før jeg fighter. Fader, jeg tror sverd der er. Jeg hater det sverdet. Det er så skitt. Ja, jeg kan være vekk herfra. Men det sverdet er råttent spill. Rift. Fader, sverd, jeg orker ikke. Det er jævla farlig å spille mot sverd. Jeg tør ikke. Han der feigingen jeg eide stakk. Han var så barnehagebarn. Åh, deilig. Jeg har ikke nok å spamme. Oh my god. Åh, vi kommer til å bli skitne. Åh, jeg blir knust. Åh, det er han der Charger, ikke sant? Han der tror han er så jævla god. Han leker god. Men han hadde fullt skild og alt det der, vi hadde ingenting. Rip. Ok, folkens, men nå skal jeg spise, ok? Så jeg kommer snart. Da ses vi snart, ok?
Ok, folkens. Da er jeg tilbake. Sånn, nå kan dere se. Så, jeg skal sjekke om jeg kan ringe noen og spille med. Så var det Discord. Sorry. Bare vent, folkens. Jeg må skrive. Ok, folkens. Vi bare kjører på. Ok. Kjører med solo. Ok. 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 Ok, hvor skal jeg? Vikingfjell.
Oh my god. Nei. Jeg hater sånn easy. Allerede bedrar. Super. Den. Oh my god. Er du ferdig? Ja da.
Oh my god! Jeg hater sånne folk som bare sitter og camper. Jeg må bare gjøre noe, folkens, ok? Jeg må sjekke noe. Yo, what is up guys? It's the Goblin and welcome back to another Fortnite tips and tricks video. In today's video, it's going to be another analyzation video where I basically walk you through a good gameplay that I got last night or this morning, whenever. I always stay up late, so I always say last night, but technically I guess it was this morning if we're talking technicalities. Anyway, we're going to run through it and talk about each of my decisions I made, why I did that, and how you guys can, get. What is going on, guys? It is Blink here, back with a new guide. Now, this guide is a full gameplay guide, but I'll be giving you tips and tricks on playing aggressive. So guys, let's get to this guide. So, we're landing at Paradise, and I don't spot any shotguns around, so I go for the SMG I can see. Another opponent tries beating me to it, although I was able to get the SMG first, and at an instant, you want to put the pressure onto your opponent. He's got no weapon, so you want to eliminate him as soon as you can, because it's a free kill. If I was that opponent, I would have avoided to try fighting for the same weapon. Don't try fighting for one weapon because that puts you in a risk of not having a guaranteed weapon. It's also a waste of a game, especially if you want to keep your stats up there. Now, since we're going to play aggressive this game, you want to find as many people as you can. If you hear gunshots up ahead, push because you know there's a chance these players have already taken damage. As long as you've got an SMG, an aggressive playstyle is possible at close ranges. Although, if you've got an AR, make sure you're not hip firing at close ranges, because your best bet is to stay back a little farther and see if you can get the elimination at a range. You'll then want to grab your opponent's weapons in hopes of them being a little better for close range combat. That way you can continue your pushes more comfortably. You guys can see I pushed this player with the SMG because I heard gunfire in this approximate area. So there's a good chance this player was hurt. I was also able to catch him gathering materials, so I never ended up taking damage. Now, I get pushed as I eliminate this player, and you guys saw I made sure to grab that shotgun because it'll assist me better in close range combat. I also ended up placing down a staircase as my opponent got closer. You want to watch out when trying to place certain materials. A wall won't always work inside buildings because the walls around you can't be replaced, while a staircase will work most of the time when you're inside. So if you do try building inside, make sure you're remembering to use stairs as cover instead of walls. You guys also want to make sure you're gathering a solid amount of materials early game. I've talked about this a lot, but especially if you're playing aggressive, you'll need those mats. You might get shot in the back as you fight, and especially when you're pushing at an instant, you'll probably get pinched more often. So you'll need extra materials for cover. This opponent I just eliminated never built and gave me a super easy elimination. I then got pushed by another player, and that's exactly what I'm talking about. You'll get pushed a lot more, especially if you're the first person to notify other players around you that there's a fight going on. So make sure you're not tunnel visioning on one player. If the fight goes on a little longer, then make sure you're checking your surroundings. You might spot a player pushing you in the distance, and a few shots towards him will allow you to continue fighting that 1v1 until that other opponent gets too close. Right here, you guys saw I kept spraying this opponent because I had the high ground, not allowing my opponent to get close. I continued my spray because he continued to build. If you've got the high ground and your opponent's trying to build to you, continue that spray because he's not putting on that pressure back. Now, if I was my opponent in this situation, I would have backed up and built enough cover to allow me to shoot back. This would have stopped my aggressive playstyle and made me play a little more passive. Anytime your opponent is vulnerable just taking shots at you, you want to set yourself up to take shots back. This will stop their constant spam of spray. Now, right here, I'm kind of just sitting there because my last opponent sat in the middle of the road crouch spamming. He did have mats, so I'm not sure why he was trying to bait me into getting away.
Or maybe he was just trying to make a friend. Although we've got no time for that and we gotta keep finding more players. So I've spotted a gingerbread man up ahead and I've got to be a little more careful because that shows that he's got some experience. He ends up getting boxed in, and what I believe he did wrong here is use that pickaxe to break out right in front of me. The first issue with this is that he's got a delay as he pulls out his weapon. Now, the second issue is that it was done right in front of me, which grants me free shots. So what he should have done is edited the wall right beside me to get himself out, and then attempted to build himself up. Was just not a smart execution by him. So, we're heading out of Paradise Palms, and we push towards a player I spot. Now, I land on the hill to have that high ground without even building. Pull out my sniper because that's usually the first thing I do to give me a chance to deal a critical amount of damage. Those hit sniper shots are just so important in aggressive playstyles because at an instant you can go for a push for a super good chance of getting the elimination. It also gives you a chance to avoid fighting multiple players at the same time because you'll get that elimination before any other players get close. When you play aggressive, your goal is to finish the fight you started quickly. You want to avoid having a three-way fight because that can take much longer and it'll make it harder to close off both fights. Now, right here, this fight was in a pretty awkward spot. With the tree in the way, you're limited to where you can build. This opponent wouldn't stop spraying, so I lined up my crosshair and let him break the wall I built. Since he was spraying that same weapon the whole time, the plan was to catch him on the reload as he broke the wall. This would have given me an extra second to put in a little more damage towards him. Now, right here, I could have played it differently, but it's still a good way of fighting your opponents in tight spaces. Catching your opponents on the reload or weapon switch grants you that extra second. Up ahead, I spot a player behind his walls and make the push on him. He does end up shooting back, and I've got to use walls with the stair combo because the stairs don't fully build above you when you're pushing on a hill. We end up building for the high ground, and I was able to grab it. The moment I hit this player with the shotgun, I noticed he had no shield, so I went for a push towards him to get that finisher. Once again, guys, you want to find simple things that allow you to apply more pressure. Having no shields is a big one, and as I said, going for higher kill games in those fights better be quick. As I eliminated this opponent, I got shot at by another player. Built myself right for the high ground, and instead of waiting for this player to get closer, if you get pushed, just build yourself up before your opponent attempts to build up. Just an easy way of getting the high ground before it. Place down cover as I use the edit function to get some surprise peeks on my opponent to get the finisher. I also dropped myself down lower after I had the high ground. I knew my opponent was down on the ground, so as long as I'm a floor above him, I still have the high ground. Staying all the way up top when your opponent's all the way down below you would have made it harder to line up shots and would have given other players around me potential lineup shots towards me. When playing aggressive, staying close to the storm is also a great thing to do because you'll be able to potentially catch players coming out needing to heal. Just an easy way of getting some free kills. Built myself above this player and made sure to place down a floor underneath as I was almost directly above him. The floor gives me an extra layer of support to avoid getting my materials shot out quicker. As I hit the shotgun headshot, I went for the push for the final shot. Any critical hits, I'll use that to my advantage and go for the push. Now, back to when I mentioned the storm, I also want to mention that you should be paying attention to where the battle bus flies in. I've given this tip before to place your marker at the end of where the battle bus flies in. That way you'll know the exact path the battle bus went. Say you flew in towards Pleasant Park first, that'll usually mean more players dropping in around that side of the map, which means most of my opponents would be towards the left side of the safe zone. Just a quick tip to take note of. Spot a player up ahead, and the default play is that first initial sniper shot. Get the tag and continue spraying with my P9. I should have used the AR instead because this player was a little far from the P9 range. He never built, just kind of ran backwards. I'll admit this was a little risky because of how long I was basically standing still for. The better thing to do was once again use that AR as the fight would have been over a little quicker. If I did end up missing a lot of my AR shots, then a simple push would have kept me mobile and would have been the next best option. Up ahead, I spot another player. Now, I want to mention that you can see in most of my fights, there was another player that was always close by. This is why I've mentioned that you need to play aggressive to finish off most of the fights as soon as you can. Getting shot by another player while you fight puts you in a pretty bad position and will sometimes lead to the end of your game. You can see in this last example, my opponent did have the high ground for a split second. Although after hitting that critical shotgun shot, I continued my spray, not allowing any sort of build up for my opponent. Say my opponent did successfully build himself up above me. I would have stopped my spray the moment I knew he's got way too many materials I have to break to penetrate towards him. Building up early when you know the spray won't help anymore will give your opponent less time to set up for any shots back or even attempting to get off one mini. Now, fast forward to the end of the game, there are two more players left and one of them was inside the house. Now, the other one ran towards the house, and as he ran, I hit my snipe and pulled on my AR for the finisher.
I don't want the other player to get the elimination, although surprisingly, the other player ends up somehow sneaking to my left. And the moment he shot at me, I kept rebuilding my walls until he actually ended up aiming at the other part of my structure. And that's when I peeked over to take shots back. Don't see your opponent shooting at another part of your structure, which doesn't risk you getting shot at as you peek up. It just makes it over. By peeking up, you get some free shots because he's not focusing on you. He's focusing on your materials. This is another great tip to take note of when playing aggressive. Ended up trapping the last player for the win. Well, hopefully I've helped some people out, and a like and a sub would be greatly appreciated as it does help me a lot. Anyways guys, thanks for watching, and I hope you have a great rest of your day and night, and I'll see you on the next one. Faen! Åh. Nei. Sorry for min kanal. Jeg prøvde å spille litt aggressivt for å fikse den. Jeg må bare komme inn tilbake på kontrollpanelen. Sånn, direkte sin. Kom igjen, please, ikke si at jeg fucka opp noe med stream. Ja. Sånn. Da presser jeg tilbake. Jeg prøver å spille litt aggressivt, og jeg skal fortsette med det, siden jeg må få litt mer. Gikk det bra på skjermene? Ja, det gjorde det, Mikkel.
Seriøst? Så liver han. Jævla rotte. Oh my god. Åh, fly faen. Seriøst! Hvorfor treffer alle meg? Hei Mikos, velkommen til stream. Åh, faen. Okay.
Oh my god, det var dårlig aim. Sutra, da. Da. Ja mislim da je to... Treba da provjeriš. Fuck this plane. Oh! Fan, fly! Jag hatar fly! Ne može igraš ako šumara, se ne igra u gasiku. Sljedeći put kako je moj i lupanje, ja ti gasim. Isto sekunda kako je moj i lupanje, ja ti gasim. Ako šumoran, ako se ne igra, nemoj igra. Igra nešto, gledajte da igra možeš. Neću.
Han der suger og... Ja. Filippe. Hei. Spille? Ta sol imens. Ok. Carry med duo, bror. Kanskje fordi jævla duo-folk mye bedre å spille mot. De alle sånn jævla trash. Fille, nei, Julian var faktisk Fille, jeg tenker stretch jeg spiller på nå. Sånn 1080 ganger 1080. Ja, hvordan faen visste du det? Jeg gjør faktisk akkurat det sånn. Åh. Skal jeg hvorfor jeg vet det? Fordi jeg har sett på sånn top 6 best resolution. Ja, jeg satt på samme video. Jeg prøvde først 1154 ganger 1080. Og så jeg liksom, ja, det egentlig veldig bra, men så stod det but last but not least the god resolution, og bare, oi faen, det her må jeg prøve. Men jeg liker det, jeg liker litt, men det så, alt så jævla tynt, så for eksempel inventoryet ditt det litt vanskelig å flytte mellom. Å herregud, holdt på å hoppe ja, men hvorfor har du ikke sånn at hele PC-en din har den stretchen? Hvorfor bare Fortnite? Når jeg har det på hele PC-en. Og alt så tynt? Det bare i CS går det bare til 1440 ganger 1080. Det maks. Spiller du stretch CS også? Ja, of course. Så jeg spiller stretch på alt. Vent, 1440 ganger 1080 stretch? Til og med det desktop. 1440 ganger 1080, hæ? På CS det stretch? Ja, det det meste man kan på. Ja, men det går ikke an å ha 1920 ganger 1080. Det vet jeg ikke. Men jeg prøvde det går ikke. Ha i Fortnite? Det går ikke. Nei, jeg CS snakker jeg om. Men, for at FPS-en min av landet kjører på 1080. Det må være noe annet, jeg tror det det programmet som åper nå. For det burde egentlig være mer FPS, for det jo mindre resolution liksom. Oi faen, han hadde kodlauncher. Oi, I'm dead. Her ligger en ny shotgun, faen meg mulig.
Jeg ble slått fra 2 vinkler. Vet vi allerede hva vi skal gjøre, og det går ned i huset. Ok, det en faen meg break-gunner. Det suger. Neida. Jeg eier en break-gunner, Philip. Liker du ikke skinnet? Men da liker du ikke mer Marauder heller. Bright Gunner dårlig skin. Oh my god! Han Jeg hater folk som bruker rifts. Jeg vet det. Så for å gjemme seg. Bare stikke derfra. Du suger da! Og så stakk han, ikke sant? Fordi han bæsjer rundt det. Men faen, du ser, jeg begynner å bli god, altså. Og det sånn, du skryter. Men så nei, faen, jeg begynner å bli god. Så sånn er jeg slått mye bedre enn meg, og Milan er også bedre enn meg. Det sier i hvert fall. Hvordan er Emilia bedre enn det? Ja, ikke sant. Jeg ble, altså... Jeg skippet jo season også, så jeg kan forstå det. Og da mener jeg at han burde være bedre enn meg. Ja, men han er ikke bedre enn deg. Han er nesten like god som meg, kanskje litt bedre. Jeg tror han er bedre enn meg. Nei. Litte grann, kanskje. Du, hvilken dans skal man gjøre når man er på campfire? Man skal gjøre default dance. Nei, The Worm. Ok. Og det er ikke stuff her borte. Ikke noe spes. Jeg liker den sessionen, jeg. Jeg drepte en bright gunner og en clean-upper når jeg hadde 70 liv. Jeg mistet ikke noe liv. Det heter ikke bright gunner, det heter ginger gunner. Du snakker om et helt annet skin. Du sier at jeg ikke liker mer Marauder, men jeg liker ikke bright gunner av pedoen som er... Nei, han er støy faktisk, jeg liker han ikke. Ja, da kan du ikke si at jeg ikke liker mer Marauder, du sier jo helt feil. Du klarer ikke å si et navn. Harry Potter. Årets mest Harry Potter. Men du hadde faktisk ekte sånne der tryllestaver. Ja, de dratt ut fra skjermen liksom. Og det folk som kaller det hater will say it's fake and made out of plastic, but nope, it's real boy. True people will say it's real. Det hadde vært sånn 10 kroner på eBay og 50 kroner på en shop. People need people. People will always need people. Jeg kaller at jeg får en heavy sniper i den kjesten der. Ja, jeg fikk en big shield da. Og han grå svinger. Philip, hva tar du? 6 minis eller 3 bigs? 3 bigs. Ja, jeg tror egentlig jeg har gjort det sånn da. Det er jo worth det samme, men med 3 bigs så får du... 3 bigs får du 150 shield. Ja, ikke sant. Og hvem vet om du... Men det gjør det med minis også, men da får du bare 80-50. Axel, jeg fikk noen som jeg trengte. Jeg fikk RPG. Nei. Jeg så en RPG her borte, men jeg gadd ikke. Jævla fly. Og jeg hater IS-fly. Ja, du faen remove det. Jeg vet da, du sa det på Axel sin cringe-lag. Jeg la ut The Face when we say we want to go back. Det faen terrorists, planes and now swords. Oh my god. Hva det som skjer med Fortnite egentlig? Ja, det... helvete! Terrorist! IS-NATO-bomber. Og så bare tar du en jævla glider og så blir IS-NATO-bomber! Ja, du, der det 2 fly oppe i luften. Og begge to har faen meg... Begge to har artig camo. Og den ene legger. Det det verste fly at noen av de flyene kan legge. Ja, da han døde. Så har han RPG også. Jævla fly! Spam meg, kom igjen da, jævla rotte. Ja. People will always need people. Jeg har faen meg fått en default. Nei, det er ikke default.
Men jeg skjønner hva han gjør. Ja, det er død av fall damage, fordi jeg er så god. Jeg hater fall. Din stikk til... han skyter med shotgun! Fortnite! Jeg suger. Han kan skyte. Axel, kom igjen, vi spiller. Jeg prøver å nå-skoppe han. Speak XD for fusion! Hvem er Philip her? Nei, du må lyve. Hvem er Philip? Å, jeg traff han. Philip mot 6 nummer. Ok. Bare... Philip, ok. Jeg skal bare snipe han kiden. Fredrik. Skyt han selv i hodet. What? Oi da. Si fra når du er klar. Skal jeg gjøre det. Altså... Hvis du spammer en RPG, er det lov å... Så launchpadder han. Jeg skal bruke Jasmina-skinnet. Hvilket faen meg skin er det? Det er... lyks. Åja. Åh, du suger, jævla clean-upper. Slapp av. Så jeg tar alle sammen nå, alle er så jævla dårlig. Hvor mange kills har du? Jeg har bare 4 da, men jeg landet containere, så det gir mening. Ja. Åh, shit. Ikke dø! Åh, ikke dø! Åh, jeg er på 6 HP. Jeg så det ligger en medkit der, se. Kom igjen, vær så snill. Der er medkit, let's go. Hvilket er det Epic Games på? Det er en sånn video på lobbyscreenen. Åh, der ble jeg skutt på. Reload litt. Jeg bruker aldri AR heller da. Hey, what is going on, guys? In this video today, we're going to be going over how to win more solo matches in Season 6 of Fortnite Battle Royale. And unlike some of the other solo tip videos on my channel, this one today is really going to emphasize winning the match and not necessarily winning while also getting a high amount of kills. So for those of you guys out there that are really struggling to get your first Season 6... Han hadde mye wood. Tusen takk. I love you. And I miss you. Educational commentary. We're landing in tilted towers. I'm gonna try to get a high kill. Philip, hva 11 ganger ble? Teste nattingen. Hæ? Hva 11 ganger 11? Det gikk fort. 110. Nei, det er 11 ganger 10. Philip, du er bedre der. Sorry da. Tenk, du er 11 ganger 11. 121. Ja! Vet du hva, hun starter 111 nå. Eller 111 hun også. Men jeg driver ikke med 11 ganger nå. Stepper du ikke opp fra gangtabellen? Jo, jeg kan 11 ganger. Jeg kan 14 ganger. Jeg bare tenkte at 11 ganger er 10. Den kom derfra. Hva er 11 ganger 12? 132. Ja. 132. Og så er det 143, 154. 165. Det er easy. Cypher Peaky! Jeg elsker Cypher Peaky. Nei, faen, jeg glemte jo Sverd der i gamet. Å, du, jeg kom til å tape. Sverd er... Ja, men jeg hater fly. Fly ødelegger. Fly og Sverd og Mountain Turrets. Nå er det ikke så veldig mye Mountain Turret spammers igjen da. Jeg vet det. Faen, jeg lover en heavy sniper. Hallo, jeg håper de nerfer de flyene så fort som mulig.
Ja, vet du faen meg knockouten og damagen gjør hvis du kjører på folk? Det er helt fucka. Problemet er at det ødelegger buildfighten, eller når du er i fight med andre, så bare boom, boom, må du bygge deg inn. Men det som er greit nå er Salty Springs, jeg hører ingen fly, jeg ser ingen fly, så jeg tror det ikke blir noe fly resten av matchen. Men det er et sword, men det ser ikke ut som noen har tatt det, så jeg tror jeg faktisk kan vinne kampen. Kampen? Hvem sier kampen? Jeg kan vinne turnering. Nei, nå ringer noen meg på Discord. Hvem var det? Jeg tipper at det er Julian, for jeg sa at hvor ble det av duoen vår? Ja, det var Julian. Jeg hadde han. Ikke jeg hadde han. Jo, jeg hadde han. Ellers så begynner han å ringe meg. Ja, men han scroller. Han scroller ikke engang. Ja, men han bygger treigere enn scrollere. Men Julian, hva skjedde med duoen vår? Vi skulle ha planlagt at vi skulle spille duo. Men jeg glemte det, så jeg skal bli carrier duo. Ikke du, Julian, du må spille solo. Jeg glemte det, så jeg på Norsk Rednecks. Hva faen er norske rednecks egentlig? Hvis du ikke vet det, så kan du bare gå og dø. Du, jeg ser ikke på TV. Det er sånn harry-folk som gjør masse morsomt. Aksel, kan du gjøre meg til leader av denne samtalen, please? Nei, du skal bare kicke Julian, jeg vet det. Nei, jeg skal ikke det. Jeg vil bare sjekke en setting, siden det er noe sånn heftig at når man er leader, så kan man gjøre noe heftig. Ja, heftig. Jeg kan endre farger og sånn. Hallo, jeg fant noe. Det er leader av en server, bro. Please, jeg vil prøve. Nei. Det er på Discord da. I en samtale også. Jeg kan endre sånn masse chat-greier. Please. Nei. Hvorfor ikke? Forresten, det er 4 folk igjen. Og Julian, det er ingen som har tatt swordet, og det er ingen fly igjen. Så det betyr at det går til å vinne. Bra. Bare at det er den. Okay. Det salty-fjellet er rett ved meg, så jeg er litt scared for det. Så jeg bør egentlig gå bak det. Se, Philip, EQ Plays, det må du begynne å lære deg, for det er det du egentlig er dårlig på. Ellers hadde du vel God-spillet. Åh! Ja, hva er det jeg mangler for å være god? EQ? Oi da, han ble lost in the storm, man. Ja, her har vi... Jeg spiller mot det med quad launcher, det er kjempegøy. Ja, spam litt mer du. Jeg ser at han bare loader quad launcher, jeg er sånn, oh fuck. Og han klarer å bygge, hvem faen bruker quad launcher, men klarer å bygge? Ok, jeg vet hvordan jeg skal spille proft, jeg skal snakke og tenke hva han gjør imens jeg snakker, ok? Jeg kan si sånn, han har 30 HP, og han har en pumpe, jeg burde bygge high ground, og ditten og datten, ok? Det var lås. Du, Julian, hvis jeg sier Treven, og du skal si en replikk som han ofte sier. Din stikte landing! Se mannen spiser ost fra Rimi. Men en typisk replikk som Treven alltid sier er OK og mellombar. Ja. En han sier er pso, pso. Nei, typisk Treven-replikk er... Vent, hva er det? Nei, vi går ikke, vi ruller. Hva faen traff ikke denne? Åh, jeg har ikke full shield. Det er faen meg big problemer da. Det er en omega. Get wrecked, boy! Hvordan har du fucked PC? Fordi hver gang jeg ser på deg, så har du sånn grønn not ready. Jeg vet ikke. Faen, jeg rakk ikke å gjøre det i morgen. Faen, det er første solo. Jeg har ikke hatt solo på sånn evigheter. Det er på soloen, så lever jeg. Jeg legger det på cringe også, sin story. But why? Ja, counter. Eller 25 wins på den storyen. Og en av de er sånn game modes.
Vant du? Jeg vant. Nei! Julian snakker om skal jeg få nudes, ikke sant? Og så får han sette ut et bilde av seg selv. Hæ? Hva da? Ingenting. Hva da? Ingenting. Skal vi spille den squaden her? Det var det Julian som prøvde det. Du skulle carried meg i do. Nei, det har vi aldri sagt. Vi kan ikke få med til, da. Jeg kan ha Jeebus. Er du dum, eller? Han spiller creative, vi må se hvordan det funker. Ja, Du må gå over Valor, Julian. Eller nei, det har ikke jeg Valor, faen. Du må... Nei, jeg kan ikke spille. Du, hva heter det der siste graffiti-skinnet? Teknikk. Teknikk, heter det. Du tenker at Tidy som er jævla rare emote kommer til shoppen. Nå er den Kan ikke alle bare bruke tryhard-skina? Nei. Nei, det var skikkelig. Vi må altså tryhard-skins til Elite Agent. Nei, alle tar Reaper. Nei, det er ikke... Det er Mr. Bullet Guy, men det er ikke noe stort. Det er ikke en big meaning. Alle tar det skinnet her. Det som en eller annen tok. Ja, det som Max tok. Så. Det er Sverd. Squad-leader Sverd? Det er ingen som bruker det. Det er Sverd. Det er for at alle har 70 XP-boost unntatt Jul. Egentlig så er Julian høyere tier enn oss. Nei. Egentlig hadde Julian vært tier 25. Jeg er tier 23. Jeg er tier... Aksel, Det er tier 20. du sa at vi Jeg er tier eier. 20. Hvorfor er du tier 20? Fordi jeg hadde ikke Battle Pass for Om man får 5 Battlebuster selv, så hadde vært Julian 2 høyere enn oss. Ja, men Ja, Bill. det er han som ikke har penger, så det telles ikke som noe ekstra. Philip, Ja. du er en spoiled kid. Du fikk V-Bucks fordi du hjalp moren din. Ja, Ta ut pose etter. bygge high ground, hoppe. Jeg hadde ikke fått V-Bucks hvis jeg tok av oppmaskinen, gått ut med søpla, laget middag. Jeg bryr meg ikke, mamma bare synes jeg var grei den dagen. Ja, men i hvert fall. Jeg hadde penger, jeg hadde ekte V-Bucks, men jeg synes Battle Pass var så jævla støtt. Så jeg kjøpte ikke. Ikke timer! Tilted Towers! Det går løstig. Det var størst. Da får man sånn 3 kills da. Skulle man forvente at man skulle dra til Dusty. Det er jo masse trær da, altså jeg liker det. Dritt. Jeg lander nesten alltid når jeg spiller solo. Så lander jeg Dusty, eller så lander jeg Contagious, Retake, eller så lander jeg i det snøstedet. Jeg lander... Philip, hva faen gjør du? Vi spiller Jeg du? har egen... Nei, Philip, Nei, vi skal men spille jeg skal være litt offensiv, ikke sånn baby som luter hele runden. Oi, faen, her var det folk da. Det er derfor dere dør. Aktiv! Ja, 91 damage. Hadde en healer opp minions. Jeg kommer! Nei, det er helt fucka. Ulla, kan vi spille duo? Nei! Hvorfor? Du går ikke med laget ditt engang. Ja, men det er fordi jeg hater de vet det er det dårligste. Ja, da må du si litt til oss, da må du bare stikke et annet sted uten å si fra. Jeg spiller solo eller duo. Ja, vi avtaler det er du som inviterer Julian, for faen. Julian, du bare ødelegger alt. Hvorfor er jeg ødelagt? Fordi du gjør det. Du kommer inn, og så er det alltid... Julian, du er partyet mitt. Ja, men da blir jeg ikke så fyrt for å spille meg. Gøy å spille solo. Julian, du er douche, jeg orker ikke. Jeg hater det. Du er douche, du snakker om alt det. Jeg har alltid fått bli carried duos, og så vil man ikke, fordi takket være deg. Oi, takk for at du resten meg, da. Jeg bryr meg ikke, Julian. Jeg bryr meg ikke. I det hele tatt. Fordi lite liv trenger jeg når du dør igjen. Når du bygger en vegg, og shit, da kommer den bak deg.
liv. Sola mye videre. Så det bak meg og jævla rott. Jævla rottespinn! Fuck, jeg kan ikke Jeg skrive. tror ikke du får med V-bucks nå. Nei. Slapp av sånn. Dere små jævla B-klassinger. Jeg joiner ikke partiet ditt, for jeg har ikke lyst til at Philip skal være sur på meg. Og jeg er inne i en runde også. Nei, spill du, dere er bestevenner. Fuck dere. Ok, folkens. Jeg tror jeg ender streamen her. Men tusen hjertelig takk for at dere så på. Ha det bra.